Det føltes ut som det, men da. Har du problem med å puste? Nei. Men det er ikke korona. Men jeg hadde... Men, du kan ha korona uten å ha symptomer også da, så det er litt sånn... Men det får aldri Mark vite uansett da, for han klarer for han ikke å gå inn på en nettsida. Ja, kjeften inn da, det er så dum som jeg er. Bare ikke gå inn på nettsida. Bare gå inn på nettsida. Nå også, nå skal jeg lære deg hvordan du defender, sånn at du kanskje klarer å levere litt på nonslaget. Men vi dasker bare veldig fort av å se på det her. Holy shit. Den er lang. Veldig lang. Men det er gøy. Skisse. Åh, jeg styrer alle. Jeg går inn. I'm going in. Glem det. Tre styrer. Ha! Mungo! Faen, bare den lysen drepte meg nå. Holy shit. Hvorfor er ikke du død da? Hva ironi. Eller en dårlig joke, kan jeg si. Oh, trekk at Mark! Hva se? Nei! Hva er det går, Røy? Nei, skutt fint bra! Mat, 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 mat! Jævlig bra! Kan ikke jeg bare ta plass ned på landslaget også? Nei, det må ikke være en båt. Åh, hvor spiller disse alt for tidlig? Promising build up until that challenge. Now Michel. Untidy work. Nei, hva i helvete? Alle lag ble helt sparket. Fjerne noe feite ku. Oppå stusse der, gul. Fy faen av fort og greiene, heller. Yoda. Patiently building up. And here's the shot. Oh, bra. Highly skilled, very silky. Jævlig stil. So the first goal, it's 1-0. Og så bak, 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 bak. Ja, der, der. Åh, nå, fint det, fint det. Hei, hei. Yes, sir. Dette her henger ikke med. Svarte faen, ja, veldig greit. Kom an.
Han er feig. Nuuuut, bort til keeper. Fy faen, fuck det da. The visitors having lots of the ball. They haven't been themselves, I don't think, when it comes to going forward and creating... Jeg står oppe offside, så hvis dere får ballen, alle entrer jeg godt. It's been too slow. It comes out of the goalkeeper. Ja! Han går ut. Oi! Hva de femmerne våre holder på med? Takk og pris. Michelle Obama. For gule pris. Det går ikke, det ser du også, keeper. Sorry. And he gives it back to it. And the referee's read that perfectly. Oh. They can play on even though it was a foul. Yeah, och så får inte slå den. Vad? Jag tänkte spela väg med det där. Ja, jag vet inte. But he seemed to see a pass there that none of us could see from where we're commentating from. Well, that's not so much an interception as a poor pass. Jag har ju ingen passning på vingarna, vet du. Hallå. Nej. A chance to cut the deficit here. Wow. Påna väck. Går in i pausen med seger. Nej, leder alltså jag tror. Fravær er rekordhøyt. Always moving again for the start of the second half. Shielded it well under some pressure there. Uhelbredelig korona. Jeg stikker VV bratt. Nei, nei, oi, oi, oi. Medersen, men. Gjør nå, gjør nå. Årets fint, ja. Ja, vær så god. Ja, ja, ja. Nå spiller vekk med keeperen litt. Det var venstre foten i han, Jonny. Nei. Vi kan ikke gi oss på en... Nei, vi kan ikke gi oss på den, da. Hva faen? Vi kan jo gi oss på en rage quit, da. På en motstander, da, trykket, sier. Ja, vi vinner første kamp i andre liv. Herregud.